de snøbygene som nå kommer inn I løpet av ettermiddagen, de vil da fortsette utover morgendagen, og det blir ganske tett. Jeg liker måkesnø. Ja, jeg ikke redd for å si det høyt. Måking, det gir livet mening, og man får fred fra alt annet mas når man holder på. Ikke alltid, men av og til så faktisk middagen klar når jeg kommer inn. Da har jeg vært ute og for en gangs skyld gjort nytte for meg. Apropos nytte. Når folk ser den her kommer om morgenen, så blir det ofte dårlig stemning. Hvorfor det sånn? Jeg vil vite hva de guttene her gjør på jobb, så jeg heier med Morten på et 9-timers brøyteskift. Jeg begynte å brøyte I 1998, men jeg jobbet på veien I 40 år. Bilen jeg satt I nå hadde plog og veide 10 tonn. Jeg følte meg som en liten gutt igjen. På dette skiftet så kom vi til å brenne 200 liter diesel. Oppgaven, det var enkel. Vi skulle sørge for at rute 20, 24 og 26 kunne starte å kjøre folk på jobb på morgenen. I tillegg så skulle alle de kommunale veiene I 90-10-området være åpnet for biltrafikk, sykler og fotgjengere. Klokka var 3, og de begynte å få dårlig tid. Hva du ser for deg å kjøre av timer I dag? Det kommer jo til snø I 1. Ja, vi kjører 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kjører til 8-tida, så tar vi oss en god pause. Nå åpner vi bare veiene. Så kjører vi etter lunsj og breier dem litt ut. Nå var kaos I gang. Denne natta så hadde det kommet inn et lavtrykk fra Stillehavet over Tromsø. Dramsveien skulle virkelig få kjørt seg. Ok, her snur vi rett og slett på Snappelveien. For å slippe å dra med meg sneen ut på Slevje, Annamanns rode. Ja. Selv om det litt rød. Dette kom til å bli en kamp mot snøen, som vi skulle slite med å vinne. Men vi skulle I alle fall gjøre et forsøk. Om 4 timer så begynte alarmklokken på soverommet I Tromsø å ringe. Da måtte vi være klar. Jeg følte at jeg var med på noe viktigere denne natta. Folk lå og sov, og vi gjorde klar veiene til en ny dag. Uten oss to, så var det bare å glemme å kalle Tromsø for en sykkelby. Morten, kunne vi hatt det bedre nå? Nå lever vi. Av og til så tror jeg vi tromsøværinger glemmer av hvor vi bor. Byen den snur ned når mars kommer. Både du og jeg vet det. Likevel så blir vi frustrert når vi kommer ut om morgenen og ser at innkjørselen vår brøyta igjen. Jeg måtte ta det her opp med Morten. Når jeg har brukt hele ettermiddagen på å frese, og har ordnet kant I kant med yttersiden, så står jeg opp dagen etterpå, og så ligger det en haug med snø. En sånn brøytekant. Ja. Gjør du det med vilje? Nei. Hvor skal jeg legge den? Til naboen? Ja, men kan du ikke bare løfte den plogen akkurat forbi de her innkjørslene, og så ta opp og ned? Nei, da blir jeg uten jobb. Det tok egentlig ikke lang tid før jeg skjønte av Morten. Velkommen til Øvre Markvei. Løfte plogen for at jeg skal slippe snø I innkjørsel. Jeg angret med en gang på at jeg spurte. At det på denne veien var plass til en svær lastebil, det var et under I seg selv. Her var det trangt. Ja, her det en vei. Du skal legge den snøen her, Morten. Jeg begynte plutselig å kjenne meg igjen. Vi var straks ved min innkjørsel. Kom han Morten til å gjøre et unntak for meg? Jeg satt tross alt på. Kom han til å løfte plogen, bare denne ene gangen. Ja, det vi hjemme, og der ligger Sølvi og sover. Men foran ene angelsen så det skikkelig brøytekant. Og jeg elsker det. Det hjalp ikke engang å sette I styrhuset på brøytebilen. Så vet vi det. Klokka 07.15 så begynte det å skje ting. Byen våkna. Vi møtte en litt uheldig taxisjåfør. Det tok ikke lang tid før Morten var koordinator for en bilbergingsoperasjon, I tillegg til å brøyte. 1, 2 og 3.
Tusen takk alle sammen. Ja. Når vi kom inn i bilen igjen, så fikk vi en viktig melding på sambandet. Ja da, nå går det ikke an å spare lenger. Nå jo vinteren begynt. Å, det nå vinteren begynt. Vinteren var her. Marsmål jo en god gammeldags Det jo det. snemåned. Så ser vi rett bare egentlig å åpne veiene. Ja. Så får vi finpusse litt etterpå. Når vi hadde brøyta i 5 timer, så begynte både jeg og Morten å bli kaffetørst. Hva er klokka? Er det kaffe? Det var vi ikke alene om. Ja, vi kjører nå på Nansen der. Vi skulle kjøre og møte de andre guttene på Nansenplass. Der fant vi ut at det hadde gått hardt for seg i natt. Juli. Så ser vi har revet av bak i et lys. Har vi det, ja? Ja. Ja, ok. Ja. Fytterakke. Vi får speise på det. Ja. Kaffepause med brøytemannskapet på Circle K. Klyp meg i armen. Så det vi har her, det er altså gjengen som brøyter byen til oss på natta. Nå sitter de på Circle K og drikker kaffe og lyg. Og jeg ser at de fleste her, de sitter og holder inne magen her nå, så de ser ut på sitt beste. Stian, kjører du En liten stund så var jeg en del av denne gjengen. Jeg var ganske så stolt der jeg satt og hørte på all plogsnakken. Men gutta, jeg bruker å si det at den snøen, den flytter ikke seg selv. Ja, Morten, vi må vel bare dra. Nei, det kommer an. Se på. Ja, jeg prøvde meg. Det var nå den tunge jobben startet. Vi var ikke lenger alene på veien. Den skulle deles med busser, biler, gående og syklister. Alle måtte være skjerpet. De guttene her de hadde flyttet snø konstant siden klokka 3, og de var så vidt begynt. God morgen, Tromsø. Nei, men da er det bare å sette i gang igjen. Ja, kjør opp på toppen og kikke litt. Ja. Som jeg bruker å si, Morten, den snøen her, den flytter ikke seg selv. Nei. Trafikkbildet det hadde forandret seg totalt. Unger på akebrett i morgenrushet og syklister. Og Morten han hadde et stort ansvar, men det her det kunne han. Folk var trygge rundt bilen. Vi hadde ikke kjørt langt etter kaffepausen før vi kom opp i en litt ubehagelig situasjon. Vi møtte en som hadde det travelt. Han er travelt. En av mange. Her var det ikke plass til 2 i bredden. Oi, se her, se her, se her. Ja, han tok han litt tidlig der. Heldigvis så var det bare snø. Han var ikke fornøyd, Morten. Det var ikke vits å vinke til han der. På natta så hadde vi 30-40 km i timen på Dramsveien. Nå var vi nede i 10-15. Folk var i gang med dagens første runde med mokking. Det slår meg at alle kan ikke bli fornøyd her. Altså, du hives ned, ikke sant? De har problemer med å få opp ytterdøra. Du får ikke noen likes med det. Nei. Nei, det blir ikke mye likes med den snøen. Men vi kunne ikke stoppe. Gjorde vi det, så mistet Morten veien. Nå har jeg kjørt en gang, men jeg har jo enda en fil til. Nå Ja. står de der nede og mokker, så kommer det en tur til. Ikke sant? Da tenker de altså, hvorfor kommer han en gang til? Hvis ikke så mister jeg veien. Jeg mister gata mi, ikke sant? Jeg mister båten. Det blir ikke værende her oppe. Morten, du gjør jo ikke det her for at du synes det er artig. Det er jo Nei, det er jo jobben min. Det er jo Ja. jobben din. Det er jo jobben til Morten, så jeg hadde ingen illusjoner om at folk skulle stoppe han og takke for at han holdt veien åpen. Det som likevel overrasket meg, det var de blikkene vi fikk når vi kom kjørende. Nei, det som slår meg når jeg sitter i den bilen her, det er jo at folk er jo ikke... Man skulle tro de var veldig glad når de kom og vinket, men de ser på oss med et sånn Ja. merkelig blikk Ja. og tenker, er det noe nødvendig å komme nå? Her Ja, hiver vi. ja, men det er jo det de gjør. Jeg tror ikke folk skjønner helt hvor viktig dette er. Nei. Skal vi kjøre inn til å ta lunsj nå? Skal vi det, ja? Ja. En ting som er sikkert, det er at man blir skrubbsulten av å bryte. Og Mona i kantina på Slottet, hun hadde gjort klar biff stroganoff til hele korpset. Det her er en veldig fin gjeng. Vi hadde også en slags debrief fra natta. Og så fikk jeg hilse på en annen Morten som jobber på Slottet. Morten, hva er det du gjør her? Vaske bord og se etter toalettene Ja, og mokke trappa. og holde styr på guttene. Ja. Etter en liten kaffekopp så var vi klar til siste rest av skiftet.
Jeg gikk og ventet på at de skulle bli ferdige, men det er ikke sånn det fungerer på vinteren. Det stopper aldri. Guttene i bydrift, de er klar uansett tid på døgnet. Veien er ryddet til du skal på jobb om morgenen, og når du skal hjem fra jobb. Det er jo ingen som kan forvente at de klarer å rydde bort alt det her på noen få timer. Nei. Det er jo en svær by. Ja. Hvis det er en ting som er sikkert her i verden, så er det at du og jeg kommer til å få snø i oppkjørselen. Men jeg må si jeg hadde en utrolig fin natt og morgen med det her. Ja, ok. Jeg håper du får bruk for det. Det her har vært koselig. Ja. Takk i like måte. Jeg er gjerne med hele neste uka. Jeg fulgte i bydrift i 9 timer på den natta i år som det har snødd mest. Og viste deg fingeren vår. Ja. De guttene her, de står på for byen hver dag. Så i stedet for å vise fingeren når de kommer på morgenen, vink. Da har Morten suttet meg av hjemme. Og hva er takka for at jeg har vært med han en hel dag og natt på jobb? Selvfølgelig. Han har lagt igjen all snøen her.